Forbrytelse og straff, en forenklet versjon. Basert på romanen av Fjodor Dostojevskij. Det var en varm kveld i juli. Rodion Raskolnikov, en ung student, gikk ut av leiligheten sin. Han bodde i et lite rom i Sankt Petersburg. Rommet var trangt og mørkt. Han hadde nesten ikke penger, og han var sulten. Raskolnikov hadde tenkt mye den siste tiden. Han hadde en plan. Men han var ikke sikker på om han ville klare det. Han gikk sakte gjennom gatene. Han tenkte på den gamle pantelånersken, Aljona Ivanovna. Hun var en rik, men grådig kvinne. Folk sa at hun utnyttet de fattige. Raskolnikov hadde pantet noen ting hos henne før. Han visste hvor hun bodde. Mens han gikk, tenkte han på planen sin. Han skulle besøke Aljona og gi henne noe mer å pante. Men han hadde også en annen tanke. En tanke han ikke ville si høyt. Han stoppet foran en kafé. Han gikk inn og satte seg ved et bord. Der møtte han en mann som het Marmeladov. Marmeladov var en gammel embetsmann som hadde mistet jobben. Han fortalte Raskolnikov om familien sin. Hans kone, Katerina Ivanovna, var syk. De hadde nesten ingen penger. Marmeladov sa at datteren hans, Sonja, måtte jobbe som prostituert for å hjelpe familien. Raskolnikov lyttet og kjente seg trist. Han tenkte på sin egen situasjon. Da han gikk hjem den kvelden, var han enda mer sikker på planen sin. Neste dag våknet Raskolnikov tidlig. Han følte seg svak og svimmel. Tankene hans gikk tilbake til pantelånersken. Han visste at noe måtte gjøres snart. Han kledde på seg og gikk ut i byen. Gatene var fulle av folk. Raskolnikov følte seg som en fremmed blant dem. Han gikk mot Aljonas leilighet, men stoppet plutselig. Han var usikker. Han tenkte, kanskje jeg bare burde glemme alt. Kanskje dette er en dårlig idé. Men han snudde ikke. Han fortsatte å gå. Da han kom fram til Aljonas hus, ringte han på døren. Den gamle kvinnen åpnet. Hun så på ham med mistenksomme øyne. «Hva vil du?» spurte hun. «Jeg har noe å pante», sa Raskolnikov og viste henne en gammel sølvring. Aljona tok ringen og undersøkte den nøye. «Jeg gir deg en rubel», sa hun. Raskolnikov nikket og tok pengene. Da han gikk ut, følte han seg urolig. Raskolnikov våknet tidlig neste morgen. Han følte seg svak og svimmel. Rommet var varmt, og han hadde ikke sovet godt. Han tenkte på pantelånersken. «Jeg må gjøre noe snart», sa han til seg selv. Men han visste ikke hva. Han reiste seg opp og kledde på seg sakte. Tankene hans var tunge. Raskolnikov gikk ut på gaten. Folk hastet forbi, men han la ikke merke til dem. Han gikk til en park og satte seg på en benk. Det var stille rundt ham. «Hvorfor føler jeg meg så urolig?» tenkte han. Solen skinte, men han frøs. Mens han satt der, kom en gammel kvinne forbi. Hun stirret på ham. Raskolnikov reiste seg og begynte å gå igjen. Han følte at han måtte gjøre noe. Han gikk mot pantelånerskens hus. Han ville se stedet igjen. Da han kom dit, stoppet han og så opp på bygningen. Alt så det samme ut. Kanskje jeg bare skal glemme dette, tenkte han. Men han gikk ikke hjem. I stedet gikk han inn på en kafé. Han bestilte te og satte seg ved et bord.
Han så Marmeladov igjen. Marmeladov smilte svakt og satte seg ved siden av ham. Du ser ut som om du har mye å tenke på, sa Marmeladov. Det har jeg, svarte Raskolnikov. De drakk teen i stillhet. Etter en stund gikk Raskolnikov hjem. Han følte seg enda mer usikker. Han la seg på sengen, men tankene hans var urolige. Han sovnet til slutt. Om natten drømte han om pantelånersken. Han våknet kaldsvettende. Dette er et tegn, tenkte han. Jeg må gjøre noe snart. Dagen etter våknet Raskolnikov sent. Han følte seg svak og urolig. Sollyset strømmet inn gjennom det lille vinduet. Han la seg tilbake i sengen. Jeg må handle snart, tenkte han. Men han var fortsatt usikker. Det banket på døren. Raskolnikov reiste seg sakte og åpnet. Det var husholdersken. Hun ga ham et brev. Raskolnikov tok brevet og satte seg ned. Han så lenge på konvolutten. Det var fra moren hans. Han åpnet det og begynte å lese. Moren fortalte at søsteren hans, Dunja, hadde fått en jobb. Hun skulle gifte seg med en mann som het Lushin. Han var rik. Raskolnikov ble sint. Han mente at Dunja giftet seg for penger. Hun fortjener noe bedre, tenkte han. Han ble enda mer urolig. Etter å ha lest ferdig, gikk han ut i gaten. Han måtte tenke. Han gikk mot elven og satte seg på en benk. Tankene kvernet. Livet er urettferdig, tenkte han. Noen har alt, andre ingenting. Mens han satt der, kom en ung kvinne forbi. Hun gråt stille. Raskolnikov så på henne, men sa ingenting. Han kjente seg igjen i sorgen hennes. Han reiste seg og gikk hjem. Han følte seg tom. Da han kom hjem, la han seg på sengen. Han stirret opp i taket. Tankene om pantelånersken kom tilbake. Han sovnet sent den kvelden. Raskolnikov våknet tidlig neste morgen. Han følte seg rastløs. Han gikk fram og tilbake i det lille rommet sitt. Tankene hans var mørke. Jeg må besøke Razumihin, tenkte han. Razumihin var hans gamle venn. Raskolnikov gikk ut i gaten. Han kjente seg svak, men fortsatte å gå. Etter en stund fant han Razumihin i en bokhandel. Razumihin smilte stort. Rodion, det er lenge siden jeg har sett deg, sa Razumihin. Jeg har hatt mye å tenke på, svarte Raskolnikov stille. De satte seg på en kafé i nærheten. Razumihin bestilte mat. Du ser tynn ut, sa Razumihin. Du må spise mer. Raskolnikov nikket, men han hadde ingen appetitt. Tankene var andre steder. Razumihin snakket om jobb og bøker, men Raskolnikov lyttet ikke. Jeg har noe viktig jeg må gjøre, tenkte han. Han reiste seg opp. Takk for maten, Razumihin. Jeg må gå nå, sa han. Razumihin så på ham med et bekymret blikk. Du må ta vare på deg selv. Raskolnikov nikket og gikk ut i gaten igjen. Han følte seg enda mer usikker. På vei hjem gikk han forbi pantelånerskens hus. Han stoppet og stirret. Snart, tenkte han, snart må jeg gjøre det. Da han kom hjem, kastet han seg på sengen. Tankene hans jaget ham. Han sovnet til slutt,
men drømmene var fylt med uro og frykt. Raskolnikov våknet svett midt på natten. Han reiste seg opp i sengen. Hvorfor er jeg så urolig? Tenkte han. Han gikk bort til vinduet. Ute var byen stille. Han kunne høre noen stemmer langt borte. Han satte seg på sengen igjen og la hodet i hendene. Jeg må handle snart. Jeg kan ikke vente lenger, sa han til seg selv. Han reiste seg opp og begynte å gå rundt i rommet. Han følte seg svak. Tankene om pantelånersken fylte hodet hans. Han kunne ikke slippe dem. Hun utnytter folk. Kanskje det jeg gjør, vil hjelpe andre, tenkte han. Han åpnet en skuff og tok fram en gammel øks. Han så lenge på den. Jeg kan gjemme den under jakken, tenkte han. Han følte seg kvalm. Raskolnikov satte seg ned og stirret ut i mørket. Han følte seg tom. Kanskje jeg ikke klarer dette, tenkte han. Men det er ingen vei tilbake. Han la øksen på bordet og la seg ned igjen. Han klarte ikke å sove. Morgenen kom. Raskolnikov reiste seg sakte fra sengen. Han kledde på seg. Han pakket øksen inn i et gammelt klede. Så gikk han ut av leiligheten. Gatene var fulle av folk, men Raskolnikov merket dem ikke. Han gikk raskt. Da han nærmet seg pantelånerskens hus, stoppet han og pustet tungt. Nå er det for sent å snu, tenkte han. Han gikk mot døren. Han ringte på, hjertet hans slo raskt. Pantelånersken åpnet døren. Hva vil du? Spurte hun. Jeg har noe å pante, svarte Raskolnikov rolig. Pantelånersken slapp Raskolnikov inn. Hun førte ham inn i rommet. Hva har du med deg i dag? Spurte hun og så på ham med smale øyne. Raskolnikov tok ut en liten pakke. En sølvklokke, sa han lavt. Kvinn tok klokken og undersøkte den nøye. Rommet var stille. Jeg gir deg 1,5 rubel, sa hun og la klokken på bordet. Greit, sa Raskolnikov. Han så seg fort rundt i rommet. På bordet lå noen papirer og en liten kiste. Alt virket gammelt. Vent her, sa pantelånersken og gikk inn i et annet rom. Raskolnikovs hjerte begynte å slå raskere. Han kjente øksen under jakken. Nå eller aldri, tenkte han og grep øksen. Han ventet i spenning. Da pantelånersken kom tilbake, løftet han øksen. Han nølte et øyeblikk. Hva gjør du? Spurte hun, men fikk ikke tid til å reagere. Raskolnikov slo raskt. Kvinn falt til gulvet med et stønn. Alt ble stille. Han sto der, pustet tungt og så på kroppen hennes. Jeg må finne nøkkelen, tenkte han. Han begynte å lete i lommene hennes. Han fant en liten nøkkel og åpnet kisten på bordet. Inni lå smykker. Han tok noen ringer og halskjeder og la dem i lommen. Plutselig hørte han en lyd. Noen kom opp trappen. Han stivnet til. Er det noen der? Lød en stemme. Han kjente panikken vokse. Raskolnikov grep øksen igjen og snek seg mot døren. Han ventet. Raskolnikov sto ved døren og lyttet. Hjertet hamret i brystet. Hvem er der inne? Spurte stemmen utenfor. Døren var fortsatt lås. Han ventet i stillhet. Etter en stund gikk personen bort fra døren. Raskolnikov pustet lettet ut.
Men han visste at han måtte skynde seg. Han bøyde seg over pantelånerskens kropp og lette etter mer. Han fant noen flere smykker i lommene hennes og la dem i en fille. Da han reiste seg, hørte han nye skritt i trappen. Han stivnet. Døren åpnet seg sakte. Det var Lisaveta, pantelånerskens søster. Hun så på Raskolnikov med store øyne. Han sto der med øksen i hånden. I panikk løftet han øksen igjen. Lisaveta skrek ikke. Hun rygget bakover. Jeg må gjøre det, tenkte Raskolnikov og slo raskt. Lisaveta falt stille. Nå var alt stille i leiligheten. Raskolnikov pustet tungt og så seg rundt. Han tørket øksen med klede og la den under jakken. Raskolnikov låste døren og gikk ut. Han lyttet etter lyder i trappen. Det var ingen der. Han gikk rolig ned og ut på gaten. Ute var solen sterk. Folk gikk forbi som om ingenting hadde skjedd. Ingen vet noe, tenkte Raskolnikov. Men han følte seg svimmel. Han skyndte seg hjem til rommet sitt og låste døren bak seg. Han la smykkene under en løs planke i gulvet. Så kastet han seg på sengen, men klarte ikke sove. Hodet hans var fullt av tanker. Raskolnikov våknet sent neste dag. Han følte seg svak og forvirret. Solen skinte inn gjennom vinduet, men rommet føltes kaldt. Hva har jeg gjort? Tenkte han og satte seg sakte opp i sengen. Han prøvde å huske kvelden før. Alt virket som en drøm. Øksen lå ikke lenger i rommet. Han husket at han hadde gjemt den. Under gulvplankene lå smykkene han tok fra pantelånersken. Ingen vet noe, sa han til seg selv, men hjertet banket raskt. Det banket på døren. Raskolnikov stivnet til. Hvem er det? Spurte han. Razumihin, svarte en kjent stemme. Slipp meg inn. Raskolnikov åpnet døren sakte. Razumihin kom inn med et smil. Du ser elendig ut. Har du vært syk? Spurte Razumihin. Bare litt sliten, svarte Raskolnikov og satte seg på sengen. Razumihin la merke til hvor rotete rommet var. Han rynket pannen. Du må ta vare på deg selv, Rodion, sa han og satte seg ved bordet. De snakket om gamle dager. Razumihin forsøkte å muntre ham opp. Men Raskolnikov hørte knapt etter. Tankene hans var et annet sted. Etter en stund gikk Razumihin. Jeg kommer tilbake i morgen, sa han. Da døren lukket seg, sank Raskolnikov ned på sengen igjen. Jeg må holde meg rolig, tenkte han. Men angsten lot ikke slippe taket. Han ble liggende og stirret opp i taket til det ble mørkt i rommet. Neste morgen våknet Raskolnikov av at noen banket hardt på døren. Han reiste seg sakte og åpnet. Utenfor sto husholdersken. Du må betale husleie, sa hun strengt. Du er 3 dager på etterskudd. Raskolnikov så på henne uten å svare. Han følte seg svimmel. Jeg har ikke penger nå, svarte han til slutt og lukket døren. Han satte seg på sengen og la hodet i hendene. Hva skal jeg gjøre? Tenkte han. Hjertet hans banket raskt. Plutselig husket han smykkene under gulvplankene. Kanskje jeg kan selge dem, tenkte han, men ble sittende. Razumihin kom på besøk senere den dagen. Han hadde mat med seg. Du må spise, sa Razumihin og satte maten på bordet. Takk, mumlet Raskolnikov og tok en brødbit.
Razumihin så bekymret ut. Du virker ikke som deg selv, sa han. Det går bra, svarte Raskolnikov kort. Han ville ikke snakke mer. Etter en stund reiste Razumihin seg. Vi sees senere, sa han. Da han gikk, la Raskolnikov seg ned igjen. Han følte seg tung. Tankene om pantelånersken kom tilbake. Han kunne ikke riste dem av seg. Jeg må gjøre noe snart, tenkte han og lukket øynene. Han sovnet, men drømmene hans var urolige og fulle av frykt. Raskolnikov våknet av at solen skinte rett i ansiktet hans. Han følte seg tung i kroppen og hodeverke. Jeg må ut, tenkte han. Han reiste seg og kledde på seg sakte. Ute var luften frisk, og han begynte å gå uten mål. Gatene i Sankt Petersburg var fulle av folk. Han følte seg liten. Ingen vet hva jeg har gjort, sa han til seg selv. Men uroen i brystet vokste. Han gikk raskere. Plutselig sto han foran pantelånerskens hus. Han stanset brått. Hvorfor kom jeg hit? Tenkte han og gikk raskt videre. Han gikk til en kafé og satte seg ved et bord i hjørnet. Kort tid etter kom Razumihin inn og satte seg ved siden av ham. Jeg har lett etter deg, sa Razumihin. Du forsvinner hele tiden. Jeg bare går litt rundt, svarte Raskolnikov og så ned i bordet. Razumihin snakket lenge, men Raskolnikov hørte knapt etter. Du må komme til festen min i kveld, sa Razumihin plutselig. Festen? Spurte Raskolnikov forvirret. Ja, Dunja og moren din kommer. Lushin skal også være der. Raskolnikov stivnet. Han husker brevet fra moren. Jeg kommer kanskje, svarte han lavt. Han følte seg kvalm. Etterpå gikk han hjem, men klarte ikke å sove den natten. Raskolnikov gikk ut tidlig neste morgen. Han følte seg urolig. Tankene om Lushin og søsteren hans, Dunja, plaget ham. Jeg må snakke med Dunja før festen, tenkte han og gikk raskt. Han visste at moren og søsteren bodde på et lite pensjonat. Da han kom dit, sto Dunja i gangen. Hun smilte da hun så ham. Rodion, endelig ser jeg deg, sa hun og klemte ham. Vi må snakke, sa Raskolnikov alvorlig. Dunja nikket og fulgte ham ut. De satte seg på en benk i parken. Moren ventet inne på rommet sitt. Hvorfor vil du gifte deg med Lushin? Spurte Raskolnikov direkte. Dunja så på ham med alvorlige øyne. Han kan gi oss trygghet, svarte hun. Men du fortjener bedre, sa Raskolnikov. Han klemte søsterens hånd. Jeg gjør dette for mor, svarte Dunja rolig, alt vil bli bra. De satt i stillhet en stund. Raskolnikov visste ikke hva han skulle si. Kom til festen i kveld, sa Dunja før hun gikk tilbake til pensjonatet. Raskolnikov ble sittende alene på benken og stirret ut i luften. Jeg må gjøre noe for å stoppe dette bryllupet, tenkte han. Da solen begynte å gå ned, reiste han seg og gikk hjem. Han la seg på sengen og prøvde å hvile, men søvnen ville ikke komme. Tankene om Dunja og Lushin jaget ham hele natten. Senere på dagen gikk Raskolnikov til festen hos Razumihin. Han følte seg nervøs, men han måtte snakke med Lushin. Da han kom inn, så han moren og Dunja sitte ved bordet. Lushin sto ved vinduet og snakket lavt med en annen mann. Rodion, utbrøt moren hans og reiste seg for å gi ham en klem. Dunja smilte forsiktig. Vi har ventet på deg, sa hun varmt. Lushin så på Raskolnikov med et kaldt blikk.
Han sa ingenting. Kan vi snakke alene? Spurte Raskolnikov Dunja. De gikk ut i gangen. Jeg liker ikke Lushin, sa Raskolnikov ærlig. Rodion, jeg vet at du mener godt, men dette er mitt valg, svarte hun. Han tror han eier deg, sa Raskolnikov irritert. Dunja la hånd på hans skulder. Alt vil ordne seg, sa hun rolig. Da de kom tilbake, hadde Lushin satt seg ved siden av moren deres. Jeg håper du forstår hva som er best for familien, sa Lushin lavt. Raskolnikov møtte blikket hans uten å si et ord. Etter en stund reiste Raskolnikov seg for å gå. Jeg trenger luft, sa han og gikk ut i natten. Razumihin fulgte etter ham. Du kan ikke fortsette slik, sa han bestemt. Jeg vet, svarte Raskolnikov. Men jeg har ingen valg. Raskolnikov vandret alene gjennom gatene. Natten var stille. Han følte seg tung i kroppen, men hodet var fylt av tanker. Hvorfor er alt så vanskelig, tenkte han mens han gikk. Han kom til en bro og lente seg mot rekkverket. Vannet glitteret i måneskinnet. Plutselig hørte han skritt bak seg. Razumihin hadde fulgt etter ham. Rodion, du må slutte å gå rundt slik, sa Razumihin forsiktig. Jeg vet, svarte Raskolnikov. Men jeg klarer ikke å sitte stille. Razumihin så på ham med bekymring. Du ser syk ut, sa han. Jeg har det fint, sa Raskolnikov, men han visste det ikke var sant. De gikk videre i stillhet. Razumihin fulgte vennens tempo. Du kan stole på meg, sa Razumihin plutselig. Hva enn det er. Raskolnikov stoppet opp og så på ham. Han ville si noe, men klarte det ikke. Takk, Razumihin, sa han til slutt. De gikk tilbake sammen. Da de kom til Raskolnikovs leilighet, stoppet Razumihin i døren. Skal jeg bli her i natt? Spurte han. Nei, jeg trenger å være alene, svarte Raskolnikov. Razumihin nikket og gikk. Raskolnikov låste døren og sank ned på sengen. Tankene om pantelånersken kom tilbake. Han lukket øynene og prøvde å sove. Men natten ble lang, og søvnen kom ikke. Raskolnikov våknet sent neste dag. Solen sto høyt på himmelen. Han følte seg svak og hadde vondt i hodet. Rommet var varmt og tungt. Det banket på døren. Han åpnet sakte og så Razumihin stå der. Du ser ikke bra ut, sa Razumihin og gikk inn. Jeg har det fint, svarte Raskolnikov kort. Han satte seg på sengen. Razumihin la merke til hvor rotete rommet var. Du må ut og få luft, sa han. Raskolnikov reiste seg motvillig. De gikk ut sammen og begynte å gå i byen. Hva skal vi gjøre i dag? Spurte Razumihin. Bare gå, svarte Raskolnikov. De gikk forbi pantelånerskens hus. Raskolnikov så bort, men hjertet banket. Skal vi ta en kaffe? Foreslo Razumihin. De gikk inn på en kafé. Inne på kaféen satt Lushin ved et bord. Han så dem, men hilste ikke. Han irriterer meg, sa Raskolnikov lavt. Razumihin smilte. Han liker ingen av oss, svarte han. De satte seg ved et annet bord. Etter en stund kom Dunja og moren inn. De så lettet ut da de så Raskolnikov. Rodion, vi har vært bekymret for deg, sa moren og klemte ham. Lushin så misfornøyd ut da Dunja satte seg ved siden av broren sin. Vi må snakke etterpå, hvisket Dunja til Raskolnikov.
Han nikket. Da de var ferdige på kaféen, gikk Raskolnikov hjem alene. Han følte seg urolig. Lushin kommer til å skape problemer, tenkte han og lukket døren bak seg. Jeg må gjøre noe. Del 2. Raskolnikov våknet tidlig. Han følte seg bedre, men fortsatt urolig. Jeg må snakke med Dunja i dag, tenkte han og kledde på seg. Han gikk ut i den friske luften. Byen begynte å våkne til liv. På vei til pensjonatet møtte han Razumihin. Hvor skal du? Spurte Razumihin. Til Dunja og mor, svarte Raskolnikov. Razumihin fulgte etter ham. Da de kom fram, satt Dunja og moren i stuen. De smilte da de så ham. Vi var bekymret for deg, sa moren. Du ser bedre ut nå. Raskolnikov satte seg også alvorlig på Dunja. Vi må snakke, sa han. Lushin var ikke der, noe som lettet Raskolnikov. Han begynte å snakke rolig. Jeg liker ikke Lushin. Jeg tror han skjuler noe, sa Raskolnikov. Dunja nikket sakte. Jeg vet at du mener godt, Rodion. Men jeg har tatt en beslutning, fortsatte hun. Jeg vil snakke med Lushin selv. Raskolnikov så bekymret på henne. Vær forsiktig, sa han. Razumihin prøvde å lette stemningen. Alt ordner seg, sa han smilende. Etter samtalen gikk de ut på gaten sammen. Razumihin gikk ved siden av Dunja. Jeg liker din venn, sa hun til Raskolnikov og smilte. Raskolnikov nikket, men tankene hans var tunge. Jeg må være forsiktig, tenkte han. Da han kom hjem, låste han døren og la seg på sengen. Han følte seg utslitt. Alt kan forandre seg snart, tenkte han før han sovnet. Raskolnikov våknet av at det banket hardt på døren. Han reiste seg sakte. Utenfor sto Razumihin. Kom igjen, vi må gå, sa han. Hvor skal vi? Spurte Raskolnikov og gned seg i øynene. Til politiet? De vil snakke med deg, svarte Razumihin alvorlig. Raskolnikov ble stille. Han følte seg tung i kroppen. Det er bare et spørsmål. Ikke vær bekymret, fortsatte Razumihin. De gikk sammen til politistasjonen. Gatene var fulle av folk. Raskolnikov følte at alle så på ham. De vet det, tenkte han nervøst. På stasjonen møtte de Porfirij Petrovitsj, etterforskeren. God dag, herr Raskolnikov, sa Porfirij med et smil. Sett deg. Raskolnikov satte seg ned. Razumihin sto ved siden av ham. Vi vil bare stille noen spørsmål om pantelånersken, sa Porfirij rolig. Raskolnikov nikket. Han prøvde å virke avslappet, men hjertet hamret. Du pantet noen ting hos henne, ikke sant? Spurte Porfirij. Ja, svarte Raskolnikov kort. Noen gamle ting. Porfirij nikket og så på papirene sine. Ingenting mer? Spurte han. Nei, sa Raskolnikov. Det var alt. Porfirij så på ham med et skarpt blikk, men sa ingenting. Du kan gå nå, sa han til slutt. Vi snakkes senere. Raskolnikov og Razumihin gikk ut. Det gikk jo fint, sa Razumihin lettet.
Ja, svarte Raskolnikov, men inni seg følte han seg verre enn før. Raskolnikov og Razumihin gikk tilbake mot leiligheten. Du var mer nervøs enn du trengte å være, sa Razumihin med et smil. Jeg er bare sliten, svarte Raskolnikov og så ned i bakken. De stoppet ved en kafé. Razumihin insisterte på at de skulle gå inn. Du trenger mat, sa han bestemt. Du spiser nesten aldri. De satte seg ved et bord. Raskolnikov drakk litt te, men spiste nesten ikke. Razumihin snakket om studier og bøker, men Raskolnikov lyttet knapt. Tankene hans var et annet sted. Han så ut vinduet og tenkte på politiet. Porfiri mistenker meg, tenkte han. Jeg så det i øynene hans. Razumihin la merke til at vennen var fjern. Hva tenker du på? Spurte han. Ingenting, svarte Raskolnikov raskt. Han reiste seg brått. Jeg må gå. Razumihin så overrasket ut, men fulgte etter ham. Du kan ikke fortsette å oppføre deg slik, Rodion, sa Razumihin strengt. Jeg klarer meg, svarte Raskolnikov. De skilte lag ved Raskolnikovs leilighet. Da han låste seg inn, følte han seg enda mer urolig. Jeg må gjøre noe, tenkte han. Han gikk bort til gulvplankene. Han bøyde seg ned og kjente på de løse plankene der smykkene var gjemt. Men han lot dem ligge. Ikke ennå, sa han lavt til seg selv. Han la seg på sengen og stirret opp i taket. Søvnen kom ikke den natten heller. Neste dag våknet Raskolnikov seint, solen sto høyt på himmelen. Han reiste seg sakte fra sengen, kroppen føltes tung og hodet verket. Jeg må ut, tenkte han. Han tok på seg jakken og gikk ut i gatene. Utenfor var det varmt, og folk hastet forbi. Raskolnikov gikk uten mål. Etter en stund stoppet han foran politistasjonen. Han nølte. Skal jeg gå inn og tilstå? Tenkte han. Han ble stående lenge. Til slutt snudde han og gikk mot Razumihins hus. Razumihin åpnet døren og smilte bredt. Endelig, kom inn. Raskolnikov satte seg i stolen. Razumihin la merke til at han var blek. Du ser elendig ut. Har du spist i det hele tatt? Spurte Razumihin. Jeg har ikke hatt appetitt, svarte Raskolnikov lavt. Razumihin satte mat på bordet. Du spiser nå, ingen diskusjon. Raskolnikov tok noen biter. Takk, sa han, men stemmen var svak. Plutselig banket det på døren. Porfiri Petrovitsj kom inn. God dag, herr Raskolnikov, sa Porfiri og satte seg ved bordet. Vi møtes igjen, sa Raskolnikov. Hjertet begynte å slå raskere. Bare en liten samtale, sa Porfiri. Vi avslutter snart. Razumihin så forvirret ut, men sa ingenting. Han merket spenningen. Raskolnikov følte seg fanget. Han visste at Porfiri ikke kom tilfeldig. Porfiri smilte svakt og så på Raskolnikov. Du virker nervøs, sa han. Jeg har bare sovet dårlig, svarte Raskolnikov og unngikk blikket hans. Razumihin lente seg tilbake og fulgte nøye med på samtalen.
Vi vet at du besøkte pantelånersken samme dag hun døde, fortsatte Porfiri. Raskolnikov nikke. Ja, jeg pantet noen ting, svarte han rolig. Og du var syk etterpå? Spurte Porfiri. Veldig syk, faktisk. Tilfeldig, sa Raskolnikov kort. Razumihin så overrasket på ham. Alt kanskje tilfeldig, sa Porfiri og lo lavt. Stillheten i rommet ble ubehagelig. Raskolnikov kjente svetten piple. Hva vil du egentlig, Porfiri? Spurte han til slutt. Porfiri lente seg fremover. Jeg liker å forstå folk, sa han mykt. Du en interessant mann, herr Raskolnikov. Razumihin brøt inn. Rodion har vært syk, det alt. Porfiri nikke og reiste seg. Selvfølgelig. Vi snakkes igjen. Han gikk ut, men Raskolnikov følte at han ikke var ferdig. Han vet det, tenkte Raskolnikov. Han leker med meg. Razumihin så bekymret på vennen sin. Hva skjer, Rodion? Ingenting, svarte Raskolnikov og reiste seg. Jeg må gå. Han gikk ut i gaten alene. Tankene virvlet i hodet hans. Raskolnikov gikk fort gjennom gatene. Han følte seg jaget. Porfiri vet alt, tenkte han. Men hvorfor arresterer han meg ikke? Han stoppet ved en bro og lente seg mot rekkverket. Kanskje han venter på at jeg tilstår, sa han stille til seg selv. Folk passerte ham, men han la ikke merke til dem. Plutselig hørte han noen rope navnet hans. Det var Razumihin. Dunja spurte etter deg, sa Razumihin plutselig. Hun vil snakke med deg i kveld. Jeg kommer, svarte han kort. Da de kom til leiligheten, stoppet Raskolnikov i døren. Takk, Razumihin. Du en god venn, sa han alvorlig. Razumihin smilte. Ta vare på deg selv, Rodion. Raskolnikov gikk inn og låste døren bak seg. Rommet føltes trangt. Han la seg på sengen og stirret i taket. Hjertet hans banket hardt. Jeg må finne ut hva Porfiri planlegger, tenkte han før han sovnet. Raskolnikov våknet av at noen banket på døren. Han satte seg opp i sengen. Hvem det? Spurte han nervøst. Det meg, Razumihin, lød stemmen utenfor. Raskolnikov åpnet døren. Razumihin så alvorlig ut. Dunja og moren dine her. De venter på deg nede, sa han. Raskolnikov nikke og fulgte etter ham ned trappen. I stuen satt Dunja og moren hans. De reiste seg da han kom inn. Rodion, utbrøt moren og klemte ham. Vi har vært så bekymret. Jeg har det bra, sa Raskolnikov og smilte svakt. Dunja så på ham med skarpe øyne. Vi må snakke, Rodion, sa hun bestemt. Razumihin forlot rommet for å gi dem litt tid alene. Lushin har snakket dårlig om deg, begynte Dunja. Han sier du farlig. Raskolnikov fnøs. Lushin tenker bare på seg selv, svarte han rolig. Jeg stoler på deg, bror, sa Dunja. Men vær forsiktig. Moren nikke. Vi vil at du skal ha det godt, Rodion.
Alt vil ordne seg, svarte han, men han var ikke sikker på det. Etter samtalen gikk de ut i gaten sammen. Kvelden var kjølig. Takk for at dere kom, sa Raskolnikov. Dunja smilte varmt. Da de skiltes, følte Raskolnikov seg roligere, men uroen lå fortsatt der. Porfiri venter på meg, tenkte han. Jeg må være forsiktig. Raskolnikov gikk sakte hjemover. Gatene var mørke og stille, han kjente på en uro i brystet. Porfiri gir meg ikke fred, tenkte han. Da han kom hjem, satte han seg på sengen, kroppen var sliten. Jeg må holde meg rolig, sa han til seg selv. Men tankene jaget ham. Neste morgen banket det på døren igjen. Det var Razumihin. Du ser verre ut enn i går, sa Razumihin og satte seg ved bordet. Jeg er bare trøtt, svarte Raskolnikov. Hva vil du? Vi skal til Porfiri igjen, sa Razumihin, han ba oss komme. De gikk gjennom byen i stillhet. Razumihin prøvde å småsnakke. Ikke tenk så mye på det, sa han. Alt går bra. Raskolnikov svarte ikke. De kom snart til politistasjonen. Porfiri ventet på dem i kontoret sitt. Han smilte vennlig. God dag igjen, herr Raskolnikov, sa han og pekte mot stolen. Raskolnikov satte seg. Razumihin ble stående ved døren. Hvordan føler du deg i dag? Spurte Porfiri. Bedre, svarte Raskolnikov kort. Han følte Porfiris blikk på seg. Jeg har bare noen få spørsmål til deg, sa Porfiri rolig. Raskolnikov kjente hendene begynne å svette. Porfiri satt rolig og så på Raskolnikov. Stillheten var ubehagelig. Du virker sliten, herr Raskolnikov, sa Porfiri til slutt. Jeg har vært syk, svarte Raskolnikov kort. Han møtte ikke blikket hans. Selvfølgelig, sa Porfiri og smilte svakt, mange blir syke i varmen. Razumihin skiftet på seg og prøvde å lette stemningen. Rodion har hatt det vanskelig, men han blir bedre nå, sa han. Det er godt å høre, sa Porfiri. Men la meg stille deg et spørsmål. Raskolnikov kjente hjertet banke hardere. Selvfølgelig, sa han rolig. Hvor var du den kvelden pantelånersken ble drept? Spurte Porfiri. Razumihin så overrasket ut. Hvorfor spør du om det nå? Sa han raskt. Bare rutine, svarte Porfiri og så på Raskolnikov. Jeg gikk en tur, sa Raskolnikov. Jeg følte meg dårlig og måtte ut. Og du kom ikke i nærheten av leiligheten hennes? Spurte Porfiri. Nei, svarte Raskolnikov raskt. Jeg var langt unna. Porfiri lente seg tilbake og nikket sakte. Interessant, sa han stille. Razumihin så på Raskolnikov med et bekymret blikk. Er vi ferdige? Spurte Raskolnikov utålmodig. Porfiri smilte. For i dag, ja. Takk for at du kom. Da de gikk ut, følte Raskolnikov seg svak i knærne. Han vet, tenkte han. Raskolnikov og Razumihin gikk ut i den varme luften. Ingen sa noe. Hva var det der inne? Spurte Razumihin til slutt. Han testet meg,
svarte Raskolnikov. Porfiri vet mer enn han sier. Razumihin så bekymret ut. Du burde hvile, Rodion. Du ser utmattet ut. Nei, svarte Raskolnikov. Jeg må holde meg i bevegelse. De gikk videre gjennom byen. Raskolnikovs tanker raste. Hva hvis han venter på at jeg gjør en feil? Tenkte han. Plutselig stoppet Raskolnikov foran en kaffe. Jeg trenger noe å drikke, sa han og gikk inn. Razumihin fulgte etter. De satte seg ved et hjørnebord. Raskolnikov så seg stadig rundt. Slapp av, sa Razumihin. Du oppfører deg som om du er jaget. Jeg er ikke jaget, svarte Raskolnikov. Men noe føles galt. De ble sittende i stillhet. Raskolnikov rørte knapt drikken sin. Etter en stund reiste han seg. Jeg må gå, sa han kort. Hvor skal du? Spurte Razumihin. Bare hjem, svarte Raskolnikov og gikk ut alene. På vei hjem følte han en kald følelse i brystet. Porfiri leker med meg, tenkte han. Han vil at jeg skal tilstå. Da han kom hjem, låste han døren og satte seg på sengen. Hvorfor føler jeg at alt faller sammen? Tenkte han. Han reiste seg og begynte å gå fram og tilbake. Plutselig banket det på døren. Han stivnet til. Hvem er det? Spurte han nervøst. Det er meg, Dunja, svarte stemmen. Raskolnikov åpnet døren. Søsteren så bekymret på ham. Kan vi snakke? Spurte Dunja og gikk inn. Hun satte seg ved bordet. Hva skjer med deg, Rodion? Spurte hun forsiktig. Ingenting, svarte Raskolnikov. Jeg har bare vært sliten. Dunja så på ham med mistro. Du holder noe skjult. Jeg lover, alt er bra, sa Raskolnikov og prøvde å smile. Dunja la hånd på hans. Vi er her for deg, Rodion. Raskolnikov nikket, men klarte ikke å si mer. Etter en stund reiste Dunja seg. Kom til oss i morgen, sa hun. Jeg kommer, svarte Raskolnikov. Takk for at du kom. Da hun gikk, sank Raskolnikov sammen på sengen igjen. Hun vet at noe er galt, tenkte han. Men jeg kan ikke fortelle henne. Han ble liggende og stirre i taket. Søvnen kom ikke. Raskolnikov våknet tidlig, men følte seg utmattet. Han satte seg på sengen og hørte folk snakke ute på gaten. Jeg må holde meg rolig, tenkte han. Porfiri kan ikke vite alt. Han vasket ansiktet og gikk ut i den friske luften. På vei gjennom byen følte han at noen fulgte etter ham. Han snudde seg, men så ingen. Kanskje jeg innbiller meg det, tenkte han. Da han nærmet seg Razumins hus, så han Dunja på trappen. Rodion, sa hun og smilte svakt. Jeg ventet på deg. Jeg trengte luft, svarte han. De gikk sammen langs elven. Mor er bekymret, sa Dunja stille, du virker så fjern. Jeg har mye å tenke på, svarte Raskolnikov. Lushin kommer i kveld, fortsatte Dunja, han vil snakke med oss. Raskolnikov stivnet. Hva vil han? Spurte han skarpt.
Han påstår at du har oppført deg merkelig, svarte hun. Ikke stol på Lushin, sa Raskolnikov bestemt. Han tenker bare på seg selv. Dunja så bekymret på ham. Vi får se hva han sier, svarte hun rolig. De gikk i stillhet tilbake til pensjonatet der moren ventet. Rodion, du må ta vare på deg selv, sa moren forsiktig. Raskolnikov klemte henne og sa han ville komme tilbake senere. På vei hjem følte han seg fanget. Lushin må stoppes, tenkte han. Raskolnikov gikk fort hjemover. Tankene hans raste. Lushin vil skade Dunja og mor, tenkte han, jeg må stoppe ham. Da han kom hjem, satte han seg på sengen og stirret ut i luften. Hvorfor er alt så vanskelig, spurte han seg selv. Det banket på døren. Razumihin kom inn med et bekymret blikk. Dunja fortalte at Lushin kommer i kveld, sa Razumihin. Raskolnikov nikket. Jeg vet, jeg må være der, svarte han. Lushin er ikke til å stole på, sa Razumihin alvorlig. Jeg er enig, svarte Raskolnikov, han har skjulte motiver. De gikk sammen til pensjonatet der Dunja og moren bodde. Lushin var allerede der, sittende ved bordet og snakke høyt. Rodion, sa moren lettet da hun så ham. Kom og sett deg. Raskolnikov satte seg, men så ikke på Lushin. Lushin smilte kaldt. Vi må snakke om din oppførsel, Raskolnikov, sa han. Min oppførsel angår ikke deg, svarte Raskolnikov kort. Dunja så strengt på Lushin. Vi kom for å høre hva du ville si, sa hun. Lushin lente seg tilbake. Jeg ønsker å hjelpe familien din, sa han rolig. Vi trenger ikke din hjelp, svarte Raskolnikov skarpt. Lushin så på Raskolnikov med et kaldt blikk. Stemningen var spent. Jeg er her for å beskytte Dunja, sa Lushin bestemt. Du vil bare kontrollere henne, svarte Raskolnikov skarpt. Dunja løftet hånden. Jeg bestemmer selv, sa hun rolig. Lushin smilte svakt. Jeg mener det godt, sa han. Razumihin så på Raskolnikov og nikket mot døren. La oss gå, hvisket han. Vi er ikke ferdige, svarte Raskolnikov lavt. Lushin tok fram et brev og la det på bordet. Les dette, sa han. Dunja tok brevet og leste det stille. Øynene hennes ble mørke. Hva er dette? Spurte hun og så på Lushin. Bevis på at broren din er farlig, svarte Lushin. Raskolnikov reiste seg brått. De lyver, sa han høyt. Jeg vil ikke høre mer, sa Dunja bestemt og rev brevet i stykker. Lushin så fornærmet ut. Du gjør en feil, sa han og reiste seg. Jeg beskytter familien min, svarte Dunja. Lushin gikk mot døren. Du vil angre, sa han før han forlot rommet. Da døren lukket seg, sank Raskolnikov ned i stolen. Takk, Dunja, sa han stille. Hun klemte hånden hans. Vi står sammen, sa moren varmt. Razumihin smilte lettet. Lushin er ute av bildet, tenkte Raskolnikov. Men farene er ikke over. Etter at Lushin hadde gått, satt de stille en stund. Razumihin så på Raskolnikov. Han kommer ikke tilbake, sa han.
Jeg håper det, svarte Raskolnikov og reiste seg. Dunja gikk bort til vinduet og så ut. Vi må være forsiktige, sa hun. Lushin kan gjøre livet vanskelig for oss, la moren til. Raskolnikov klemte morens hånd. Vi klarer oss, sa han bestemt. Razumihin smilte. Jeg skal passe på dere, sa han til Dunja. Dunja smilte svakt tilbake. Takk, Razumihin, svarte hun. Raskolnikov kjente seg plutselig rastløs. Jeg må gå, sa han brått. Hvor skal du? Spurte moren bekymret. Bare ut, svarte han kort og tok på seg jakken. Ute i gatene følte han seg friere, men tankene jaget ham. Porfiri venter på at jeg gjør en feil, tenkte han. Han gikk langs elven og prøvde å roe seg. Plutselig så han Sonja på den andre siden av gaten. Han gikk bort til henne. Sonja, sa han forsiktig. Hun så overrasket ut. Raskolnikov, hva gjør du her? Spurte hun. Vi må snakke, svarte han. Kan vi gå til deg? Sonja nikket og førte ham til sitt lille rom. Sonja satte seg på sengen og så på Raskolnikov. Hva ville du snakke om? Spurte hun rolig. Raskolnikov så ned på gulvet. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne, sa han. Sonja ventet tålmodig. Rommet var stille. Jeg har gjort noe forferdelig, sa Raskolnikov til slutt. Sonjas øyne ble store. Hva mener du? Hvisket hun. Jeg drepte pantelånersken, sa han lavt. Sonja ble blek og tok hånden opp til munnen. Nei, det kan ikke være sant, sa hun skjelvende. Jeg hadde ingen valg, fortsatte Raskolnikov. Jeg trodde det var rett. Sonja så på ham med tårer i øynene. Hvordan kunne du? Jeg vet ikke, svarte han. Jeg var fortvilet. Sonja reiste seg og gikk bort til vinduet. Hun gråt stille. Raskolnikov gikk nærmere. Du er den eneste jeg kan stole på, sa han. Hva skal du gjøre nå? Spurte hun og snudde seg mot ham. Jeg vet ikke, Porfiri vet sannsynligvis alt. Sonja tok hånden hans. Du må tilstå, sa hun bestemt. Raskolnikov ristet på hodet. Ikke ennå, sa han lavt. Jeg er redd for hva som vil skje, sa han og så på henne. Jeg vil være her for deg, svarte Sonja. Uansett hva som skjer. Raskolnikov gikk ut i natten etter samtalen med Sonja. Gatene var mørke, og han følte seg tungt i sinns. Kanskje hun har rett, tenkte han. Men jeg klarer ikke tilstå. Han gikk langs elven og lyttet til byens stille lyder. Plutselig følte han noen følge etter ham. Han snudde seg raskt. En skygge forsvant inn i en smal gate. Hvem er det? Mumlet han. Han fortsatte å gå, men uroen i brystet vokste. Da han nærmet seg hjemmet sitt, sto Razumihin utenfor døren. Rodion, hvor har du vært? Spurte Razumihin bekymret. Bare ute, svarte Raskolnikov. Jeg trengte luft. Razumihin så på ham med mistanke. Du ser dårlig ut. Jeg har det fint, svarte Raskolnikov kort og låste opp døren.
Inne i rommet sank han sammen på sengen. Hjertet banket hardt. Porfiri venter på meg, tenkte han. Han vet alt. Han lukket øynene, men søvnen kom ikke. Neste morgen banket det på døren. Raskolnikov åpnet sakte. Porfiri sto der og smilte vennlig. Kan vi snakke? Spurte han. Raskolnikov nikket og slapp ham inn. Razumihin kom også like etter. Porfiri satt rolig ved bordet og så på Raskolnikov. Jeg håper jeg ikke forstyrrer, sa Porfiri med et smil. Nei, det går bra, svarte Raskolnikov og satte seg ned. Razumihin lente seg mot veggen med armene i kors. Jeg liker å snakke direkte, sa Porfiri og så på dem begge. Jeg tror vi forstår hverandre, herr Raskolnikov. Raskolnikov kjente at hjertet slo raskere. Hva mener du? Spurte han. Porfiri smilte. Jeg vet at du har vært gjennom mye. Jeg er bare en syk student, svarte Raskolnikov kort. Selvfølgelig. Men jeg tror du bærer på en tung byrde. Razumihin så forvirret på dem. Hva er det du antyder? Spurte han. Ingenting, svarte Porfiri. Jeg bare observerer. Raskolnikov reiste seg og gikk mot vinduet. Er vi ferdige? Spurte han. For nå, ja, sa Porfiri og reiste seg. Men vi ses snart. Han tok på seg hatten og gikk mot døren. Ha en god dag, herr Raskolnikov. Razumihin fulgte ham ut og kom fort tilbake. Hva var det der? Spurte han. Hvorfor oppfører han seg sånn? Han leker med meg, sa Raskolnikov stille. Han vet alt. Razumihin så sjokkert på vennen sin. Rodion, hva skjuler du? Raskolnikov svarte ikke. Han sank ned i stolen og stirret ut i luften. Razumihin ble stående og se på Raskolnikov. Rodion, du må fortelle meg hva som skjer, sa Razumihin lavt. Raskolnikov så på ham, men sa ingenting. Han følte seg tom. Porfiri vet noe, fortsatte Razumihin. Jeg ser det i øynene hans. Han vet alt, svarte Raskolnikov rolig. Han venter på at jeg tilstår. Razumihin gikk nærmere. Har du noe å tilstå? Spurte han forsiktig. Raskolnikov reiste seg og gikk mot vinduet. Han så ut på gaten. Jeg har gjort noe jeg ikke kan ta tilbake, sa han til slutt. Razumihin ble blek. Rodion, hva har du gjort? Hvisket han. Raskolnikov snudde seg og så vennens bekymrede ansikt. Jeg drepte pantelånersken, sa han rolig. Og søsteren hennes. Razumihin tok et skritt tilbake. Nei, det kan ikke være sant. Det er sant, svarte Raskolnikov. Jeg trodde jeg hadde rett til det. Razumihin satte seg ned. Hvorfor forteller du meg dette nå? Spurte han. Fordi du er min venn, sa Raskolnikov. Og jeg orker ikke skjule det lenger. Razumihin så på ham lenge uten å si noe. Til slutt nikket han sakte. Hva vil du gjøre nå? Spurte han stille. Jeg vet ikke, svarte Raskolnikov. Men jeg må snakke med Sonja.
Razumihin reiste seg. Jeg vil hjelpe deg, Rodion, sa han bestemt. Men du må være forsiktig, la han til. Porfiri venter på deg. Raskolnikov gikk alene til Sonjas hus. Gatene var mørke og stille. Han følte hjertet banke hardt mens han nærmet seg døren. De satte seg ved bordet. Lyset fra et stearinlys lyste svakt i rommet. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, Sonja, sa Raskolnikov. Han så ned på hendene sine. Sonja så på ham med varme øyne. Du vet allerede svaret, Rodion, sa han stille. Jeg må tilstå, ikke sant? Spurte han, selv om han visste svaret. Sonja tok hånden hans. Ja, det er den eneste veien videre. De satt lenge i stillhet. Raskolnikov følte seg lettere av å høre det fra henne. Jeg vil følge deg, sa Sonja mykt. Du er ikke alene. Raskolnikov nikket. Tusen takk, Sonja. Jeg trengte å høre det. Neste morgen gikk Raskolnikov til politistasjonen. Solen var sterk, men han følte seg kald innvendig. Dette er slutten, tenkte han. Eller kanskje begynnelsen. Da han kom inn, sto Porfiri i gangen og ventet på ham. Herr Raskolnikov, sa Porfiri med et smil. Jeg ventet deg. Raskolnikov svelget tungt. Kan vi snakke? Spurte han. Selvfølgelig. Kom inn på kontoret mitt, sa Porfiri rolig. Raskolnikov satte seg ved bordet og kjente hendene svette. Porfiri satte seg tvers overfor ham og så på ham uten å si noe. Stillheten var tung. Raskolnikov kjente pulsen øke. Jeg vet hvorfor du er her, sa Porfiri til slutt. Du vet alt, svarte Raskolnikov lavt og møtte blikket hans. Jeg visste det lenge, sa Porfiri. Jeg ventet bare på deg. Raskolnikov pustet tungt ut. Jeg vil tilstå, sa han. Porfiri nikker rolig, det er det riktige å gjøre. Hva vil skje med meg? Spurte Raskolnikov. Du får en rettferdig dom, svarte Porfiri, men dette er første steg mot frihet. Raskolnikov kjente en blanding av frykt og lettelse. Takk, sa han stille, jeg er klar. Porfiri reiste seg. Sonja vil være stolt av deg. Dagen etter ble Raskolnikov kalt inn til rettssalen. Razumihin og Sonja ventet utenfor og fulgte ham inn. Raskolnikov følte seg rolig, men hjertet slo hardt. Dommeren så alvorlig på ham. Er du klar til å forklare deg? Spurte han. Ja, svarte Raskolnikov og reiste seg. Han så ned på gulvet. Jeg tilstår at jeg drepte pantelånersken og søsteren hennes, sa han tydelig. Det ble stille i rommet. Alle så på ham. Jeg angret fra første stund, fortsatte han. Jeg trodde jeg hadde rett. Dommeren nikket. Hvorfor gjorde du det? Spurte han rolig. Jeg trodde jeg kunne gjøre noe godt, svarte Raskolnikov. Men jeg tok feil. Sonja så på ham med tårer i øynene. Razumihin holdt hånden hennes. Du har valgt å tilstå, sa dommeren. Det vil tas med i vurderingen. Raskolnikov satte seg igjen. Hjertet slo roligere nå. Etter flere spørsmål ble han ført tilbake til cellen. Sonja ventet utenfor.
Du gjorde det rette, sa hun og smilte forsiktig. Jeg håper det, svarte Raskolnikov. Men jeg må betale for det jeg gjorde. Razumihin klappet ham på skulderen. Vi støtter deg, Rodion, sa han. Jeg vet, svarte Raskolnikov og følte seg lettet. Han så på Sonja. Vi skal klare dette, sa han. Raskolnikov satt alene i cellen og tenkte på Sonja. Hun kom på besøk hver dag og ga ham håp. Jeg forstår ikke hvorfor hun fortsatt bryr seg om meg, tenkte han. En vakt åpnet døren. Du har besøk, sa han kort. Sonja kom inn med et varmt smil. Hvordan har du det i dag? Spurte hun. Bedre når du er her, svarte Raskolnikov og reiste seg. De satte seg ved bordet i cellen. Lyset fra vinduet skinte svakt inn. Jeg har med et brev fra moren din, sa Sonja og ga det til ham. Raskolnikov åpnet brevet og leste sakte. Tårene samlet seg i øynene hans. Hun tilgir meg, sa han lavt. Hun ber meg holde ut. Sonja tok hånden hans. Vi skal klare dette sammen, sa hun bestemt. Hvorfor er du så god mot meg? Spurte Raskolnikov stille. Fordi jeg vet at du angrer, svarte Sonja. Og fordi jeg elsker deg. Raskolnikov så på henne, overrasket over ordene. Jeg vil vente på deg, uansett hvor lang tid det tar, sa hun. Raskolnikov smilte for første gang på lenge. Takk, Sonja. De satt i stillhet, men for første gang følte han håp. Da Sonja gikk, følte Raskolnikov seg sterkere enn før. Kanskje dette er begynnelsen på noe nytt, tenkte han. Tiden gikk sakte i fengselet. Hver dag var lik den forrige. Raskolnikov jobbet i stillhet sammen med de andre fangene. Men hver kveld kom Sonja og besøkte ham. Du gir meg styrke, sa han til henne en dag. Du har forandret deg, Rodion, svarte Sonja og smilte. Han nikket. Jeg føler meg lettere. Skyggen er ikke like tung. En dag kom et brev fra Dunja. Hun skrev at moren var syk. Jeg skulle ønske jeg kunne være der, sa Raskolnikov trist. De vet at du tenker på dem, svarte Sonja. Og de venter på deg. Raskolnikov visste at han måtte være tålmodig. Straffen var hard, men han følte seg ikke alene. En kveld satt han ute i fengselshagen og så på solnedgangen. Jeg skal overleve dette, tenkte han. Og jeg skal starte på nytt. Sonja kom bort til gjerdet og smilte mot ham. Vi har en fremtid sammen, sa hun mykt. Ja, svarte Raskolnikov. Tiden vil helbrede oss. De sto der i stillhet, side om side. For første gang på lenge følte Raskolnikov håp for morgendagen. Jeg lever, tenkte han. Og jeg er ikke alene. 2 år hadde gått siden Raskolnikov tilsto. Han var fortsatt i fengselet, men dagene føltes lettere. Sonja hadde flyttet til byen nær fengselet. Hun besøkte ham hver uke og hjalp til med arbeidet der. De andre fangene respekterte Raskolnikov. Han jobbet hardt og holdt seg for seg selv. En dag fikk han et brev fra Dunja. Moren vår har gått bort, skrev hun. Raskolnikov satt lenge med brevet i hånden.
Sonja kom og fant ham sittende i stillhet. Jeg lei meg, sa hun og satte seg ved siden av ham. Hun visste at jeg elsket henne, svarte Raskolnikov stille. Sonja tok hånden hans. Vi kommer oss gjennom dette, sa hun mykt. Våren kom, og fengselet åpnet portene for arbeid ute. En dag sto Raskolnikov i hagen og så utover landskapet. Solen varmet ansiktet hans, og han kjente seg friere. Livet begynner på nytt, tenkte han. Sonja sto ved porten og vinket til ham. Raskolnikov smilte tilbake. En dag skal vi starte et nytt liv sammen. De sto der i stillhet, klare for fremtiden.